for hva de sier når de på internett enn hva du ville sagt hvis du møtte noen, så hadde du kanskje ikke gått rett opp I trynet dem, så bare alle dere burde brenne I helvete fordi dere noen jævla rassøl, fuck det, alle som gjør sånn her. Så på en måte veldig ofte den tonen som for eksempel under avisting da, eller på mye på internett. Ja, for det det, folk tillater seg å si ting. Det ikke bare bra. Eller det jo bra at man sier ting, men det mange som kanskje ikke eller har lært seg helt hvordan du, hva du bør og bør, og hvordan du bør og ikke bør oppføre deg. Liksom selv om du ikke står og snakker med en person face to face.